Hei sann, i dag så er jeg på Kvarven fort. Utforsker litt grann. Det er et svært område. Det er veldig mye bunkers og gamle krigsminner her. Men det er ikke bare rundt andre verdenskrig. Det er også i slutten av 1800-tallet, rundt 1895. Der er det en del historie. Det er noe historie rundt første verdenskrig. Vi var jo ikke med i den, men det er litt historie her på Kvarven fort likevel. Og så er det historie rundt andre verdenskrig og okkupasjonen av Norge, og når beleiringen av Bergen startet. Så vi skal prate litt mer om det også. Men først så må jeg komme meg opp til toppen. Da er jeg kommet opp til det første tegn på historie, og det er et Monier-magasin. Disse ble oppført i hvert fall på Kvarven fort rundt 1898-1899. Og ett av de Monier-magasinene er fredet. Jeg tror ikke det var dette magasinet her som var fredet. Jeg tror det er litt lenger oppe, men jeg skal vise det. Monier-magasinene ble hovedsakelig brukt som ammunisjons- og våpenlagring, og de ble oppført i tiden før 1905, altså tiden før unionsoppløsningen. Jeg skal prate litt om årsaken til den opprustningen litt senere i videoen. Så først kommer vi litt lenger opp, og så kan jeg kjøre en liten filmings inni der, sånn at dere får se hvordan det ser ut. Da har vi kommet opp til Monier-magasin nummer 2. Jeg tror det er dette her Monier-magasinet som er fredet. Disse er bygd i velvet, lettarmert betong, og oppfinneren ut av dette her, han het Joseph Monier. Disse Monier-magasinene finnes det veldig få av igjen i Europa. Egentlig kun i Norge nå det gjenstår Monier-magasin. Så de har et kulturminne og et krigsminne i form av verdi. Så det er viktig at vi tar vare på dem. Det er det å være her og kjenne litt på hvordan det kanskje var i den tiden, både før unionsoppløsningen, første og andre verdenskrig. Det er litt av charmen, synes jeg, med å gå rundt og eksplore disse her gamle fortene og bunkersene rundt om. Det var ikke så mye her inne, men vi får stikke opp på viewpointen, som jeg kaller det. Der står en av de gjenværende kanonene og utsiktspunkt innover mot Bergen og ut mot Askebroen. Så vi stikker opp der. Der er det noen fine plasser. Det er så mange stier og veier du kan gå her. Nå begynner det å bli litt krutt her. Her står det en 21 cm kanon. Dette er batteribrønn, som de kaller det. Og på denne plassen så hadde kanonkommandøren, han hadde en egen bunkers, så han sto og inspiserte og hadde utkikk utover fjorden. Så vi stikker bort og kikker litt. Her føler jeg at det er en blanding av tiden før unionsoppløsningen og andre verdenskrig.
har vi altså ene kanonen. Det er en 21 cm kanon. Den ble produsert ut av en som het, eller laget av en som het Frid Krupp i 1914. Så den har stått her siden andre verdenskrig. Men her var det kanonkommandøren hadde tilholdssted når han var inspiserte folkene sine og kikket utover fjorden og innseilingen til Bergen om det kom noen hissige båter. Så vi stikker inn og ser. Jeg får flere og flere påminnelser om hvor tjukk jeg er blitt. I går var jeg på Herdla fort, klatret i en sånn flerledder klatresøyle, og kjentes ut som jeg var på samme nivå som en astmatisk silverback-gorilla. Jeg merker nå når jeg skal bøye meg ned, knærne mine. Jeg er blitt alt for tung. Jeg må begynne å trene igjen. Ja. Så de hadde full kontroll her inne. Der så han sikkert ned mot den skyttergraven. Den buen der, konstruksjonen, eller arkitekturen, jeg vet ikke om det heter viktoriansk bue, er det det heter? Må ikke glemme å spise også, jeg er veldig flink til det. Så går jeg totalt i kjelleren, og så går alt etter filming og kreativ tankegang i dass. Spicy lime, peanøtter. En bit av Thailand. Opprinnelsen til Bergens befestning er grunnlag i unionen mellom Norge og Sverige. På slutten av 1800-tallet så var nordmenn litt nervøse for at forholdet mellom Sverige og Norge skulle virkelig spisse seg til. Så de bevilget penger til å bygge kystfort på forskjellige plasser i Norge. Bergensfortene var Hellenfort, Kvarvenfort og så batterien i Sandviken. Hovedsakelig skulle de beskytte Marineholmen og Vallenviken og kaiene til innseilingen i Bergen. I 1895 så begynte de byggingen av Kvarvenfort. I 1898 så kjøpte de den tilliggende gården, tror den het Bakkegård, eller Bakkengård. Det ble da den fine staslige kommandantboligen. Og så i samme året så drev de og kjørte opp tunge kanoner med sånne små tog opp bakken her. Her er jo typisk at det skal komme både fly, helikopter og lastebil, og skal vi sprenge en bombe snart også. Det er typisk når vi driver og spiller inn YouTube. Vi får prøve å fortsette, fly har flytt forbi nå. I 1899 så sto Kvarvenfort ferdig, og i 1902 så var også torpedobatteriet her nede ferdig. Og samtidig så kom det noen kanoner som het Haubitz-kanoner. De kom også på plass. Jeg skal prøve å få opp noen bilder om de kanonene. De gjorde at Kvarvenfort var et av de mest toppmoderne fortene til sin tid da. Men som vi alle vet så ble det unionsoppløsning i 1905, og den foregikk på fredelig vis. Så vi stod igjen med toppmoderne fort og ganske bra forsvarsmuligheter i Norge. Her sto altså den ene ut av de to 5 cm kanonene som da skulle dekke dørlinjen til 21 cm, som står der borte. Og den andre rett over knausen her, ca. 15 meter. Der er retning Sotra-Askøy. Det er så gøy. Det er bare bang, ser det ut av det. Her sto altså ene 5 cm. Sikret av dødsonen mot Askøybroen som ligger der. Og her er den andre 5 cm som dekket også en blindsone eller dødsone for 21 cm, så dere ser den er bakom treet der. Så vi kom til første verdenskrig, og den var ikke vi med i. Kvarvenfort bestod da av nøytralitetsvakter som da skulle påse at fienden ikke brukte Norge som kampplass, eller kom inn og gjorde sitt
på disse plassene. Da vi kom til første verdenskrig, og det er ikke så veldig mye å fortelle om det. Vi hadde nøytralitetsvakthold. Det var vel det eneste vi hadde. Bemanningen rundt første verdenskrig er jeg ikke sikker på. Hvis det var likt opp til andre verdenskrig, så antar vi at i første verdenskrig så hadde de såpass mange her i drift rundt første verdenskrig og nøytralitetsvakthold. Mye å huske på. Da står jeg her på appellplassen på Kvarven fort. Her stod de sikkert og hadde morgenoppstilling både rundt unionstiden og første verdenskrig. Da vi kom til andre verdenskrig, 9. april 1940 klokken 03:58 seilte krigsskipene Köln og Königsberg inn fjorden her. De hadde en bemanning ombord som totalt anslo seg til 1900 mann. Kvarven fort var bemannet med 33 offiserer og 279 korporaler og menige. Det viste seg fort at utstyret på Kvarven fort var dårlig vedlikeholdt. De var ikke klar for en sånn situasjon som oppstod. Torpedobatteriet som nede med sjøen her, det var aldri blitt avfyrt og var ikke hva heter det nå igjen? Det var ikke operasjonelt i den tiden båtene kom inn i fjorden her. Og det var akkurat den situasjonen, eller det som skjedde her, at torpedobatteriet var tiltenkt. Men det ble aldri avfyrt. Det gikk ganske kjapp tid, så var egentlig Kvarven fort, eller Bergen, egentlig inntatt av tyskerne. Noen av soldatene her på Kvarven fort, når Köln og Königsberg kom seilende inn, de ringte ned til kommandantboligen og spurte skal vi skyte, skal vi skyte? For de var avfyrt en salve mot en av krigsskipene, og den var ikke detonert, så tyskerne de sendte et morset signal tilbake igjen, som bare sa stop shooting, enkelt og greit. Personellet her på Kvarven fort, de ringte ned til kommandantboligen og spurte kommandanten, skal vi skyte eller skal vi ikke skyte? Og dette her quote, rett directly on, hvis faen skal dere skyte, sa kommandanten. Men det viste seg at det var ikke godt nok, de var for dårlig trent, det var for dårlig vedlikehold, og historien forteller sitt. Kvarven fort og Hellen fort og batteriene i Sandviken med flere fort rundt om i Bergensområdet ble en del ut av tyskernes festning Bergen. Og det var for å beskytte sin okkupasjon mot allierte under andre verdenskrig. Dette her, det da et kanondepot, eller var et kanondepot. Der hadde de hvalolje, smurning og pussefiller, og ting de trengte for å holde kanonene ved like. Vi får fortsette videre oppover. Det langt igjen. Masse å se på. Nå kommer vi til noen nye kanonbatteri, eller batterigroper, eller et eller annet, nå har jeg glemt hva det heter. Begynner å bli litt sliten. Da vi trakk inn her. Her det en kanonbrønn til, eller en kanonstilling. Jeg lurer på om det var her det var en 21 cm. Det var 3 stykker her. Henger dere med fortsatt? Det er ikke for kjedelig? Det bra. Husk å abonnere. Det har jeg satt pris på. Her var litt annerledes oppbygning her. Skal se litt her. Det er viktig å vite hva som foregikk under krigen, så ikke vi repeterer det. Det er nok av sånn som skjer allerede rundt om i verden. Og vi i Europa, ellers vi må holde oss for gode til å gå inn i sånne krigshandlinger igjen. Ja.
kan være litt seriøs også. Se her. Her er det murt igjen. Det er her vi skulle kommet oss inn, vet du. Det er her det interessante. Nå har jeg videoklipp fra her inne. Og se her, du. Se her. Se hva som ligger her. Ta-ta! Over en måned siden var ned foran meg her. Nice. Han var flett ny også. Ja, det var skikkelig positivt at han faktisk lå her ennå. Det er vel, jeg vet ikke om det er 5-6 uker siden jeg var her. Glemte han. Og han lå og pika der nå. Men det har sikkert veldig mye med at snøen har lagt og skjult han gjerne. Og så er jo det, det ser jo kanskje stengt ut fra litt lengre vekk ifra, men jeg visste at det var åpent. Så. Men her er han. Vatten. Og dasrull. Aldri gå på tur uten. Så nå skal jeg skylle av han litt, tørke han litt, få han litt ren og pen, hive han opp i sekken. Så kan jeg bruke den fremover. Kanon. Men her inne kommer det noen klipp nå. Jeg har vært inne tidligere. Så sånn så det ut der inne. Håper dere likte den oppoffrelsen. For det hullet der, det var faen ikke lett å komme seg inn, og heller ikke lett å komme seg ut. Men jeg fikk nok en påminnelse om at jeg er nødt til å begynne å trene. Faen.
Nå har jeg vært der i hele dag. Nå er det klokken 4. Og jeg er ikke kommet til toppen ennå. Så ja, jeg går nå litt til oppover, så får vi se. Begynner å bli litt småsulten. Det har vært godt med en kebab. Helsike. Fatsmannen tok meg. Fatsmannen, det er astma for de som er tjukk. Verst av alt at jeg gikk opp, satt opp kamera, gikk ned igjen for så å gå opp igjen. Det er det jeg offrer for å lage disse videoene. Så abonner, det er det jeg veldig pris på. Jeg snakker om at jeg skal med en rullekebab etterpå, men det hjelper jo ikke meg dette her. Jeg kan ta en liten prat om fortet igjen. I 1961 så stengte fortet her, og i 1962 så stengte Bergen festning, altså de rundt omliggende fortene i tillegg. Jeg tror det var i 2000, da ble torpedobatteriet murt fullstendig igjen. Så det er murt så voldsomt igjen at det er totalt ødelagt, mener de. Altså, det går ikke an å åpne det. Og det er litt sørgelig. Det er jo et krigshistorisk minne. 8. mai 1993 så åpnet området her for allmennheten. Det er et militært område, men det er blitt gitt bruksrett på friluftsliv, og man kan trakke fritt rundt her og kikke på historien som har vært her på Kvaven fort. Jeg kjenner jeg ikke så voldsomt langt vekke fra å avslutte. Som jeg sa tidligere, jeg glemmer å spise. Nå er jeg på vei ned i kjelleren. Så jeg har spist 4 skiver klokken 5 i natt, eller dag tidlig, og så har jeg spist et par never med nøtter. Det er det jeg har spist. Der har vi enda en grunn mur. Det er noe overalt her. Så jeg anbefaler å komme inn her. Jeg går litt til kanskje. Det skal være et gammelt tysk fly. Rester av et gammelt tysk fly her. Jeg har veldig lyst til å finne det. Men nå så jo jeg selvfølgelig noe som jeg er nødt til å gå etter. Her kommer jeg aldri herifra. Da har jeg kommet meg til toppen. Det er i hvert fall slutten på veien, og det er begynt masse turstier i alle retninger her. Bak meg her så er det militært område. Det er gjerde rundt hele greien. Det hang et svært skilt. Strengt forbudt å fotografere. Så jeg regner med at det gjelder filming også. Så da styrer ikke kameraet den retningen. Nå har jeg vært her siden det blir vel 9:30 i dag tidlig. Nå er klokken 5. Jeg glemmer jo å spise, så at nå er jeg så langt nede i kjelleren, under kjelleren så går det an å bli. Og jeg skal helt ned igjen. Så jeg må finne noe mat først, og så trakker jeg nedover. Jeg får se om jeg tar med meg det torpedobatteriet og den grotten, eller det inn under fjellet. Ellers får jeg komme tilbake her en annen gang og lage en del 2, for det er så sinnssykt svært og så ufattelig mye å få med seg. Det er fortsatt masse bunkerser og utsiktspunkter på høyresiden når du går oppover, så jeg enda ikke har gått ut og filmet. Så kanskje jeg tar meg en tur tilbake når sommeren kommer. Fint vær, mye grønnere og friskere. Og det er en ting jeg sliter med her nå, det er å ikke stoppe å ta bilder, for det er så ufattelig mye å ta bilder ut av. Jeg ser masse komposisjoner som jeg liker, så jeg skal tilbake igjen her og ta bilder, det er garantert. Så jeg må få i meg noe mat før jeg begynner nedstigning igjen, og så håper jeg dere likte videoen. Jeg prøver å lage sånne videoer fremover. Litt foto, litt video. Ting som interesserer meg, og forhåpentligvis interesserer dere også. Igjen, jeg setter veldig stor pris på dere som abonnerer. Det nærmer seg 150. Jeg håper du blir nummer 151, 152 eller 153. Abonner på meg, og følg meg videre i reisen min, og så prates vi neste gang. Jeg er helt tom nå. Jeg må få i meg mat.